Elvene renner fra åsene, gjennom Oslo-gryta og ut til fjorden. Vannet passerer store hvite hus, så til blokk, før det går i rør. Oslo, min by, vår by, alles by. Sportsfiskernes uslipte diamant, meg og min klikk, overalt. Urban Imitation 2015. Ikke sant, det begynte jo med at først så drev du bare med en stang og så hyssing da. Mm. Og sto i, på stranda liksom, mens jeg fisket ordentlig. Mm. Så sto du med, det holdt med en kjepp og så en hyssing da. Du sto, men så tenkte jeg skulle gjøre det litt mer gøy for deg. Så jeg nappet noen sånne øreskyter da. Og så liksom sånn at du fikk, kunne liksom plage en da, fisken om igjen og om igjen. Det er sånn jeg kan huske det begynte, da. Ja. Og du var jo helt vild, altså det var jo fra morgenen til kveld, liksom, hvis vi var ute, da. Og... Nei, jeg hadde jo vært ute og fiska, da, uten deg, da. Og så hadde jeg fått en abbor, og så hadde jeg tatt meg den hjem, da, i lomma. Og så slengt den opp i badekværet i iskaldt vann. Fylt opp. Og dagen etter så var du okkupert hele dagen, da, med å drive med denne her. Så dette synes jeg var moro, da. Jeg tror det var det som egentlig er mye av det jeg tente her, altså. Ja. Alle de små tingene. Ja. Og så var du med på masse fisketurer, ikke sant? Mhm. Hvor du fikk stå med pinne og... Og vi prøver, da. Mhm. En urban fluefiskefilm. Vi har faen meg klart det. Et kamera, min klikk, kidsa er voksne. Dette er for livsstilen, for kunsten, for de som brenner, oss unge. Se dette som det er. Oss som leker. Fuck, pretensiøst. Perfekt? Ha, nei, men vi hadde det jævlig moro. Lutvann. Bynært. Ikke veldig urbant, men det er her alt begynte. 2 år. Pilke på isen. 14 år. Rett fra skolen og opp hit. 22. Et sted jeg elsker. En grei blanding med karbonfiber. Du kjenner, altså. Hvorfor kjenner jeg hånda di? Så presser den. Pressen mot, mot halsen min. Leker du pressen mot halsen? Kjenner du ingenting? Jo. Jo. Ja. Fiskeby på Lutvann. Telttur med deg, Joff, i dag. Det blir bra. Ja. Liten camp, en natt. Satser på to.
2 kilo. Prøver det. Kanskje 3. Det er målet. Alt under er all right. Det er en ørrekk der som kaller deg. I'm afraid to see you smile for too long. I could think of sticks and stones, never break any bones, love. Crystal palace in your dreams, not quite as shiny as it seems. And it goes 1, 2, 3, 4, it could stick or 2 for me. I get stoned by the stories that are told. Is it a trout? Trout, man. Is it trout? Big trout. Trout fishing? Look at that. You're fishing trout? Oh yeah, man. Oh. En liten en. Men det betyr at kvelden i gang. På lutvann så en liten ørret. Det fisk. Fisk fisk på lutvann, ass. Looking back, let it unfold. Question all this told. Put your head upon my shoulder. One day we'll be older. Begynner du større flue? And it goes 1, 2, 3, 4. Break a stick or 2 for me. And get stoned by the stories that are told. Det faller greier her da. And it goes 1, 2, 3, 4. Break a stick or 2 for me. And get stoned by the stories that are told. And it goes 1, 2, 3, 4. Break a stick or 2 for me. And get stoned by the stories that are told. Parken, Vigeland, Joffe sitt sted, midt i gryta, men her får man være i fred. Det er masse sånne yrende dameliv i parken. Dameliv? Kan du snakke engelsk? Sorry. Oh, yeah. It looks really, really idiotic. I mean, he has a backpack. He's just standing in the middle of the park, in the middle of Oslo, and is trying to fish. So, and I don't even know if there are fishes inside, but it looks really idiotic. And you? And we are afraid that he will fish us instead of fishing a fish. May happen. Yeah, but he don't look like he will ever fish something, so... No. No. Jeg tror vi må komme oss til helvete vekk herifra. Det du sa for noe? Nei. Du ser ikke ut med at du kommer til å fange noen ting noen tinne? Nei. Mer eller mindre da? Nei. Klart du. Da kjenner ikke deg fra meg bak. Da kjenner ikke deg med.
Katten! Helvete, tror jeg! Tok du den, eller? Hva faen? Det var... Det lukta så jævlig ned i disse vaderene. Jeg kom inn i bilen, så tenkte jeg, faen, her hadde jeg daua en eller annen stinkdyr, eller noe sånt, altså. Da har Joffe truffet på noe som kan være svært. En ørret. Har han kjørt seg fast? Den er veldig svær, ellers har han kjørt seg fast. Du burde jo kjenne forskjell på det, da. Han har ikke fisk, vet du. Det er ikke noe fisk til deg, vet du, Joffe. Er det stort? Den der har kjørt seg fast, da. Den kjenner han på også. Det ser så jævlig kjipt. Gå bort den. Du har ikke noe å tape på det. Ja, men jeg tenker å slippe den litt. Jo, men jeg kan ikke gå her. Det synker gjennom. Ja. Der slapp han endelig. Med flua i kjeften. Derfor du tok så jævlig lang tid, jeg måtte begynne å ta en jævla telefon når jeg har kjøret kilos fisk. Det gjør jeg ikke, man, liksom. Hæ? Nå kan du bare stå her, for jeg tar deg ned nå. Begynner Joffe å skylde på meg for at han ikke klarer å kjøre fisk? Du må være her. Har du den? Stor? Ja, seks. Faen, bare hopp inn her av flua mi fra en sted, ja. Deilig. Faen, jeg har jo lagt hodet med noe da. Jeg får ikke zoome meg inn nå. Sorry publikum, jeg har feil linse. Haha. Ja da. Grattis da. Jeg ser den ikke, men han blir så rolig, vet du. Han er ikke glad for å få fisk. Åh, uten fart da. Digg! Digg! Ja. Tror du du var anti-var der, Kristian? Føles helt feil. Hva faen er inni her nå? Ingenting. Bare gummi. Nei, det er noe sånn stoffdritt. Åja! Ja, det er litt sånn panikk, så slengte stoffet til hoven nede der. Ja. Ikke sant? Når du fisker alene, vet du, så må du være... Da må man tenke sånn... Vader, ass. Ja. Det er så 1800-tallet. 1800-tallet? Nei. Altså, disse der er jo klassiske danske vader fra... Ja, det er eneste grunn til at jeg tar det på meg. Ja, ikke sant? Dette er ikke sånn Sims 1, Sims 2. Dette der er... Dette er real shit. Real shit, ass. Men... Grunnen er jo at jeg har stått fra landet her og kastet og kastet. Så er det en ørret som har påtatt tørt. Og da... Nei, jeg er litt sånn anti... Altså, fisker du street, så fisker du... Eller urbant, da. Så fisker du ikke med vadere. Fisker jeg ikke med vadere? Ser bra ut nå, eller? Er det for stor, eller? Stor? Nei, så det er baggy, ja. Står altså perfekt street, ass. Hvor skal jeg ta den? Ja. Hvor skal jeg gå ut her, da? Ja, du må gå ut der, og så må du stå der. Hva om jeg bare går ut litt der, da? Nei, det er for dumt. Gå rett ut der, og så står du der og kaster langt. Jeg gir ikke så langt for å ta... Fy faen, hvor måkene. Midt på vakestedet mitt. Hva han tok? Hva måken tok? Brød. Brød? Jeg går ut her, ja. Ja, det som skjer nå, da, det er at jeg har fisket her i en time. Jeg har fått en på en kilo på vått. Og jeg har tatt en på tørt, og jeg tok akkurat en til. Og Kristian står på land uten vandrere. Og det har jo ikke gitt noe suksess, så jeg var snill og lånte han vandrene mine. Og her er en steady fisk som vaker veldig mye. Står du bare se på. Ok, Kristian, jeg tror ikke jeg ville gått noe særlig lenger nå. Ja, han gjør det. Bare pass på trærne bak deg, for nå har du dem rett i skuddlinja di. Trærne bak deg. Tilslag og sånn, og da er du nervøs. Ja. For det er ganske lenge siden du har tatt på tørt nå, eller? Jeg skal ikke bo med. Ja, ok. Spennende. Har han gått opp? Nei, en som har vært litt lenger nede.
Men han var fra der oppe tidligere. Faen, jeg blir jo litt yre av å se disse vaka. Du må kaste mer inn i busken der. Ja. Kom an nå, gi han litt. Den er ikke stor, men... Faen, det er digg! Grattis da, Christian. Årets første på tørt. Fytti grisen, så deilig. Her har han begynt å ta tørt, ass. Ja, det var fint tilslag også. Skal du leke lenge med denne 200 grammeren, eller? Jeg tror det er litt større enn det. Nei, den jeg hadde på i sted, den hoppet jo jævlig høyt. Jeg tror den her er ganske stor, skjønner du. Det er ikke kilo, det er ikke det jeg sier, men... Nei. Hva er det vi skal gjøre? Nei, det er ørret, altså. Er det? Ja. Så her er egentlig alltid fra 300-400 gram til 2-3 kilo. Ja. Det er ikke noe å spise da, men det er veldig gøy for sporten sin del da, å ta opp og ta et bilde og slippe den ut igjen. Du vet du er alene nå, Christian? Jeg vet det. Jeg kommer ikke ut i det her. Jeg bare har mareritt om sitokroken. Ja, en har svolt han bra, altså. Han sitter inne. Den er fin. Ja, den er det. 400-500. Nå er jeg spent, altså! Åh! Digg. Ok, imagine a high five. Åh, ah. Fy faen! Åh, det verste er at det står to til fisker og bare vaka og vaka og vaka. På tørt, ass! På tørt, ass! Fy faen, det er deilig! Slaget satt på... Tilslag nummer 8. Jeg kan bare gå og legge meg igjen, da. Fy faen, vadere er en genial greie, ass. Alle må få seg vadere. Er det første gang du sier? Ja, jeg kan vadere. Fy faen, vadere er ordentlig, ass. Å stelle seg ute der, og... Så det er et merke som vi går i et... Går i et partnerskap og lager en kul vader, så er jeg med, ass. Parkvader. På tørt, ass, Joppe! Faen, ass. På tørt, ass! Faen, ass, da har vi samme dato, da. Litt kjipt, ass. Altså, du får aldri med... Solkast og alt, og perfekt. Det var etter boka. Faen, ass. Det var ditt, da. Tusen takk, Joppe. Hva du sa, Christian? Tusen takk. En gang til. Tusen takk, Joppe. Det er, altså, at du er med meg og er her og bare filmer og er liksom med meg, da. Gir deg sjansen. Gi meg sjansen. Jeg så den der koselige der, altså, den gubben der var min. Faen, tenk å få 3 kilo ørret på flua på tørt på krok 22. Det går ikke an. Men da bæsjer du på deg, da. Ja. Ja. Jeg bare tar en telefon her. Det ringte mens jeg kjørte mens. All right.
brings you here tonight? The post is wrong. What do you mean? Well, I'm wearing white pants with a red stripe. It doesn't really matter, does it? Sure, it's gonna give us a great show. It doesn't really matter, does it? Grattis. Bærbart batteri og 1000 meter og lyste meg rett i trynet. Der er den, der er den! Så nytta ikke å skremme dem eller noen ting da. Jeg skulle ta fiskeutstyret mitt da, men hun tørte ikke det. Ja, og det var ikke lov med båt der og diverse da. Så hadde jeg ikke fiskekort da, selvfølgelig. Og da mistet jeg litt sånn lysten på fisking da. Danmark, Nyborg, Skovli kolonihave. Hit ble invitert hvert år av min fantastiske venn Kim Køste, en fullblods danske produsent og fetteren til min beste venn. I år tok jeg med fluestanga. Etter mye mas med fiskekort var bordet duka for en fisk jeg bare hadde drømt om. Fiskkontor i Nyborg. Hei sånn. Jeg heter Christian. Jeg har vært og prøvd å få tak i fiskekort. Ja. Det har ikke vært veldig enkelt. Du har ikke hørt fra han? Nei. Så må man fisk gratis, kan man ikke det? Det må man ikke. Han sa han, vi kommer løpet av ugen, det sa jeg også. Ja, ja, men da... Vi har ikke sett ham. Jeg har snakket med ham på telefon og sånne ting. Så, har du talt med ham? Ja, men han tar jo ikke telefonen lenger. Gør han ikke? Nei. Ikke lenger. Jeg snakket med ham en gang, og så har han sluttet å ta telefonen. Det ser jo ikke så veldig bra ut på film. Det ikke, har vært der i en uke uten å få tak i fiskekort. Nei. Helt utrolig. Helt utrolig. Nu har jeg nemlig en herre stående fra Norge, tror jeg nok, som er ved at lave en film. Ja. Han har også haft ringet til dig. Ja, super. Så jeg blev nødt til at give besked om, at du kan ikke lade sig gøre. Er det han, som kontrollerer volden? Og hvis det er han, som kontrollerer volden, og han er bortreist, så går... Nej, det er alle fra sportsfiskerklubben, der... Ja, og det er også fordi, I skal have kort over de steder, I må fiske, fordi som jeg sagde til dig den anden dag, der ikke så mange steder, du må fiske. Det, ja, jeg husker det. Og vi har ikke det kort. Jamen, har I, I tiden til at få en kop kaffe nu, så går jeg I vores arkiv og ser, om jeg kan finde et eller andet gammelt. Selvfølgelig, det har været fantastisk.
De gjør i hvert fall jobben, og nå får vi en kaffe. Eller, det er litt dårlig gjort, altså, men jeg har lyst på kaffe. Får vi se. De har funnet fiskekort. Funnet fiskekort. Har dere funnet? Ja. Åh! Få noen kaffe og fiskekort på det som er. Vil du sætte en underskrift der, og en der, tak. Vi er heroppe på torvet. Ja. Og det er her på alle de røde strækninger her, at du må fiske. Okay. Er det korrekt, Henrik? Jo, den røde strækning, ja. Fiskesvæt. Perfekt. Ja. Ja. Tusen tak. Så tager jeg lige en kopi her også til dig, fordi der står også med nogle beskrivelser. Endelig. Tatt mig 4, 5, 6 dager at få tak i det fiskekortet her. Så er det noen fantastiske mennesker på turistkontoret som får ned det. De der i den fiskeforeningen var det mest revet jeg har vært borte i. Then you said sorry, walked away. In all this confusion, you're confusing me. I told you we could do this, you shake your head no. My heart is beating slowly with a few more beatings to go. I couldn't lay down for a whole week. My eyes couldn't close and I couldn't sleep. Why can't I be sorry for the pain that I kept breaking, time away from me, how come you know? Vi har fiskekort i dag, så vi må opp og stå. Eller hva, Michael? Dette er grisbula da, det er jo... Det er her jeg sover. Sånn. Kan du også få litt? Her. Perfekt. Jeg gidder det, ja. Da må opp. Da er vi i Danmark. Da har man to birra plassert i veska si. Berry. La oss fange nå.
stiv bremsa, vet du. Faen. Nei! Nei. Så den fisken, eller? Så den fisken. Jeg har den på film. Så den fisken, eller? Faen. Wow, det er den største fisken jeg noensinne har på fluestang. Synd at ikke Joffe eller noen av de andre hjemme på det her, ass. Jeg vet ikke hva det var for noen gang, ass. Jeg lurer på om det her... Det er karpe. Aldri hatt en sykere fight. Se borti fra tarpen. Jeg skal bo der, jeg. Skal jeg fiske flue hver dag. Plutselig så så jeg i en bitte liten del av elva, som var ganske liten, så så jeg fisk, faktisk fisk, og da ble jeg opprømt da, og da ringte jeg deg. Mm. Fortalte deg faktisk. Mm. Da kom jo du dit, og ja, til slutt så fikk du fisk da. Mm. Alna, og alle de andre elvene, mitt mekka, min jungel, ukjent fisk på tross av forskning. Dette er noe å kjempe for å bevare. We'll be right back.
driver, liksom skal filme også. Twilight-greier her. Han tok ikke bare én parkeringsplass, men han tok fire parkeringsplasser. Er det sånn? Det er sånn du parkerer i byen. Everybody wants to make it, and you might not make it. Depends on what making it is, dude. It's the smart ass kid. Depends on what making it is, dude. He says, what do you mean? I said, well, you're a teacher. I said, if I could make a teacher salary doing comedy, I think this would better be a teacher. And he started laughing. I said, if you keep that attitude, I think you should go. He said, but name your price. More expensive than the price you made. Get out of here. Christian? Jeg bare sto og tenkte på. Mm.
Jeg tok på pikking. Jævlig bra. Det var ikke den da. Dimes tonight. Ja. Nå er han helt innpå der, Larry. Thank you.
ganger lønner det seg bare å hoppe i det. Urban imitation er mitt hopp. Foto, film, musikk og fluefiske er en livsstil. En livsstil jeg ånder og offrer for. Denne filmen er laget for, av og med min klikk. 8 måneder har gått, kontoen er tom, og båten jeg har bodd i må på land. Et kapittel er over. Nå er det neste. Fisk og skape skal vi uansett, så får vi se hva det neste blir. Så, skal du ut i jungelen og fiske? Få med noen kids, ta vare på hovedpersonen, slepp den ut igjen, hold den våt, bruk kroker som ikke skader. Shit, fiske. Gå for det som gjør meg glad. Forhåpentligvis det som gjør meg bra. Husker at de sa at jeg var så langt ifra. Det er sikkert og visst, sikkert en tvist. Ingenting mer er trist. Legger det ned så du kan få se, vi claimer et renommé. Gledes over glede, over knust hjerte allerede. Som de ser på meg. Rollaps når de snur seg, lyst til å eksplodere litt. Følelsesregister som går i tilt. Skråplan, vår plan, koser oss i motgang. Aldri når spenn som renner inn. Men ja, venner som jeg kan ringe til. Glede over vrede, så ingenting å konkurrere om. Ville du mer, jeg blir med å lere. Regner ned noe vi overser. Valgte noe som var fett. Gå for alt som føles rett. Valg er ditt, valg er mitt. Ta det på nytt. Valget ditt er litt mitt. Valget mitt er litt ditt. Døm det nord og ned. Så skal vi se beviser at vi er så mye bedre enn det. Jeg kan bære en pokal for meg og min og vårt lukka lag. For denne klikken her tar over det som er. Figur gleder seg. Hæh.